Nei! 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 Hallo publikum! Og velkommen tilbake til episode 17 av Pokémon Ruby. Med Slot Randomizer. Forrige episode er veldig lenge siden jeg filmet. Og jeg hadde ikke facecam heller. Men nå har jeg... Nå har jeg endelig kommet meg dit at jeg kan fortsette på Pokémon Let's Playen min. Dette er faktisk live på stream nå. Så du kommer til å se en liten chat der borte. Av folkene som er her. Jeg håper du klarer å lese den chatten. Også nå skal vi fortsette på den lille reisen vår i Pokémon-land. Det er ingen her som er i livet. Jeg burde egentlig bare stikke og heale veldig kjapt. Ok, så vi kan bruke Psychic Karate Chop, I guess. Oh, not very effective, my ass. Nei! Nei! Oh, fy faen! Self-destruct! Hjelp meg! Holy shit! Det der var skummelt! Self-destruct er jo dritt skummelt! Yeah, så i forrige episode... Så klarte vi tredje gymmen. Og vi for litt sånn rundt og utforsket hva Pokémon vi kan fange i det området her. Og vi fant at vi kan faktisk ikke fange en dritt. Så det er jo veldig gøy. Det vi kan gjøre er faktisk å skaffe en sykkel nå mens vi er på saken. Faen, det er skummelt, ass. Yes, running shoes, yes. Åh, dette er som å være med besteforeldrene dine. Når du egentlig bare vil ha penger med deg, og de skal fortelle en hel livshistorie. Yay, fikk sykkelen. Woohoo! Oh lord, ok. Det er Squirtle, fantastisk. Prøv å ikke one-shot den. Det hadde vært greit. Boomerang. Let's go! Stopp, stopp, stopp! Ok, good. Jeg har startet meg en to ganger. Ok, Pokéball, gå! Dude, hva skal vi kalle Squirtle? Gutta, den her må dere bestemme. Hva skal Squirtle hete? Ninja Turtle. Raccoon. Squirt Girl. Fisken. Waterfall. Waterfall. Leopold. MLG Turtle. Kåre. Tsunami. Turtle Boy. Snuskeluskepjusken. Det der er offisielt det mest jentete navnet jeg har hørt i hele mitt liv. Ok, så vi får ikke plass til hele navnet oss da, men det der var det beste navnet jeg så, ass. Åh, for en nice Pokémon! Alombre! Nei, fuck den greia der. Vesenet der kan faktisk gå og legge seg. Come on, gi meg en skikkelig knall-Pokémon, noen som er max-evolva. Gi meg en fucking Latios. En Latios eller Charizard eller noe sånt. Det hadde vært awesome. Come on, come on, come on, come on! Åh, come on, dude! Caterpie! Virkelig! Virkelig! Jeg hater livet mitt. Dude, jeg klarer ikke å si nok hvor mye jeg digger det her. Det er sånn, første Pokémon. En jævla Nidoking. Andre Pokémon, en Shellder. Så fucked up. Det er så fantastisk. Dude, vet du hva? Jeg skulle... Oh lord. Guillotine that shit. Wow.
Jævla Mewtwo! Holy fuck. Første Pokémon Nido King, andre Pokémon Shellder, tredje Pokémon Pokémon Mewtwo! Ja! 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 Åh, jeg bruker meg Pokémon! Tusen, tusen takk! Åh! Åh! Ja! Endelig! Endelig noe brukbart! Vær snill til å drepe han. Ok, nå... Nei! Åh! Ja, jeg må finne han igjen. Fang Nestleaf. Jeg kan ikke fange han. Jeg har kun lov å fange Gengar. Der, ja. Og det liker jeg. Enda flere Psychic Pokémon! Woohoo! Er det faen meg utrolig? Er det faen meg ikke utrolig heller? Endelig får jeg en bra Pokémon, men jeg får kun bra Psychic Pokémon. Jeg får ikke bra andre. Det er kun Psychic Pokémon jeg får gode evolutions på. Kom an, Pokéball! Gi meg en Gengar! Hey! Hva skal Gengaren hete, publikum? Beste navn i chatten. Woohoo! Han er Ghost Poison, seriøst? Det her skal jeg google, ass. En Ghost Poison? Det er jo epic! Det er jo dritkult! Ha, så artig. Altid tror jeg man søker ikke type. Duper Slooper, Søtenosen, Sludge Bomb, The Fat Pink, Gengemann, Hartoget, Jon Åge, Paxi, Cortez, Cortez, Godgutten, Gangbang. Gangbang. Yes da. Gangbang. Wow. Fantastisk. Ok, gangbang. Hva er det her? Ghost Poison. Oi, Fiskel Attacker. Det er jo epic. Er Ghost, Ghost Fiskel Attacks i Gen 3? Release Stockpiled Power. Hvordan det fungerer da? Interessant, det er noe dritt mye damage. Med god PP tillegg. Hva er din favoritt Pokémon? Det er Latios. Latt. Latios. Hvis du vil vite hvorfor, eller hvis du ikke vet hvorfor, så burde du se Pokémon Ruby-historien min. Upper Harden er vel vanlig attacks for han, faktisk. Men det er helt random hva abilities han får. Ok, hvordan spitta fungerer? Nei! Nei! Fitte! No! What? What? En quick attack? Var ikke en quick attack? En quick attack one-shot han? Fuckings... Heng meg opp på ei låvedør. Dask meg sidelengs og kall meg Bertine! Jeg kjente det ikke lenge. Få på trist musikk. Cue the sad piano music. Gangbang, dude. Jeg kjente det ikke lenge. Jeg rakk så vidt å bli kjent med deg. Men den ene kampen vi hadde sammen. Den ene Pokémon-kampen vi hadde. Føltes som en livstid. Når jeg tenker tilbake på det, så var det den beste 2 minutter i mitt liv. Du var der alltid for meg. Og selv om du kanskje ikke gjorde så mye damage. Selv om du ikke tålte så mye. Så var du der. Nå er du borte. Jeg håper bare du kommer til å ha... Finn et bedre liv, hvor enn du er nå. Farvel, kjære venn. Ok, la oss fortsette med livet vår. Hvis du henger ansiktet mot veggen, kan du ta han bakfra noen ganger.
Ok, ok. Godt å vite. Oh, come on. Spore. Det er så kjedelig når jeg gjør det der. Du våger ikke å dø. Du våger ikke å dø. Hvis du hadde vært der, så er faen pisset på gravene. Det er ikke gøy engang. Det er så mest slitsom random encounter. Der, ja. Drep ham! Drep ham nå! Slå i kjølla. Slå i kjølla. Slå i kjølla. Slå i kjølla. Haha! Slutt å slå deg selv! Haha! Oh, yeah! Pigler level 16, boys! Åh! Oh! Åh, oh, boy! Come on, come on, come on! Gud, han er noe sånt, gi meg noe legend! Åh, oh, boy! Ah, den utviklet seg til jævla Venusaur! Ja! Åh! Oh! Åh, oh, så deilig! Åh, oh, så deilig! Åh, oh, så deilig! En sinnssyk tank i Venusaur! Shit, pomfrit! Fucking Venusaur! Ja, det gir faktisk mening, liksom! Chikorita utviklet... Ok, den utviklet seg kanskje direkte til en Venusaur, men altså, det gir fortsatt mening. Ok. Så, hva vi burde ta ut først? Jeg vil ta ut Balmer, tror jeg. Holy shit, en one-shot den! What? Var det der ping lå? Nei, det var ikke. Ah, nå går det mye med mening. Den er tanky, ass. Den er skam-tanky. Hva dyr er det der? Det jeg liker med tanky Pokémon er at da blir det mye lettere å spille Nuzlocke. Nei, ja, Nuzlocke, ja. Da er det liksom sånn... Oh boy. Oi, what the fuck? Nei! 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 Jeg får Vietnam-flashbacks. Jeg får Vietnam-flashbacks av hele greia. Hele forbannet greia! Er det fuckings mulig? Er det faktisk fuckings mulig? En Oddish! En fuckings Oddish! One shot på en tank i Venusaren min! What? Brenn! Brenn så sakte i helvete! Jeg gir så mye emosjonell smerte nå. Du skjønner, prins. Du vet hva? For å være helt ærlig, så hatet jeg deg alltid mens du var en Chikorita. Du var alltid bare liten og pinglete. Og det var derfor jeg kalte deg Pinglo. For du kom aldri til å klare noe, sa jeg. Den dagen skulle komme at du skulle utvikle deg og tre inn i deg voksne Pokémons i rekke. Du overrasket meg så sykt gang på gang. Men som Gengar før deg, så klarer du faen meg også å dø på den første forbanna kampen din. Det er dessverre ikke mer å si. Men du endte opp med å være ei pingle. Farvel. Jeg håper du kommer til å finne en jævlig plass. I himmelen. Amen. Jeg stoler ikke på en grad. Den kommer til å one-shotte meg igjen. Kødda ikke engang. Den Squirtle kjenner så jævlig til å bli one-shotta. One-shotta Gengar, liksom!
Gengar? Fucking big motherfucker Gengar. Han ble drept. Mantine. Det er en kul Pokémon. Jeg hadde en sånn actionfigur av Mantine en gang. Fikk han i en Pokéball. Yeah! Ok, come on, dude! Bli noe epic! Bli noe epic! What?! What?! Blasters! Ja! Åh, oh, baby! Det ble fucking Blasters! What the fuck? Hva det her for noe? Det er sinnssykt løkker, da. Og det er helt random hva den utvikler seg til, liksom. Det er helt random... Altså, det kan bli hva som helst slags water-type, liksom. Sånn seriøst. Visst, Blastus enda må dø i den fighten her. Da er jeg faktisk... Da har jeg faktisk en forbannelse på meg. Da har jeg faktisk legit en forbannelse på meg. Sånn seriøst, hvis den dør i den første trainer-battlen... Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre. Ja vel. Fuck that. Om han dør nå, tar jeg selvmord. Same. Jeg joiner faktisk på den, ass. Ja, nei, vi skal ta kollektivt selvmord utenfor leiligheten min i morgen. Bare møte opp deg som vil. Vi skal henge oss alle sammen. Jeg hengte opp en fin krok. Jeg kan dele. Yeah! Får vi på level 19 da? Åh, nesten! Kan vi slutte å snakke om voldtekt nå? Det hadde vært veldig behagelig. Jeg hadde veldig glad hvis vi slutte å snakke om voldtekt. Yeah. Den jævla hiker oppe i fjellet. Han er Kyogre, vet du. Ok. En Leech Life kan jeg gjøre. Den kommer ikke til å one-shotte meg. Det nekter jeg å tro. Jeg nekter å tro at Kyogre kan one-shotte meg. Den er bra special attack, men det er ikke så bra special attack. Men jeg tenker med spillere er faktisk ingen rolle. Den kan jo ha bra hva som helst. Kjem jo helt an på hvordan stat-rollen er. Stat-rollen er jo helt random. Kyogre, ass. Altså, jeg sitter bare og tenker... Så mye gøy som jeg har det, med alle disse legendary encounters her. Jeg skjønner ikke hvorfor det ikke er flere legendaries i Pokémon. Hvorfor moser jeg ikke inn masse legendaries overalt? Jeg vil fange noe tøft noe. Come on! Åh, itadakimasu! Åh! Come on! Diglett! Diglett! Diglett, dude! Fuck is Diglett? Jaja, vi får fange den. Kanskje den utvikler seg etter noe nice. For det som er at nå begynner Pokémon å bli så høy level at når jeg møter en shitty Pokémon, så kan den utvikle seg til en u-shitty Pokémon. Yeah! Hva skal Diglett hette, kara? Hva sa læreren til seksualundervisningen? Hun satt egentlig bare på bakerste rad og bare... Nei, hva faen, kaka, jeg skulle aldri sagt ja til dette her. Niglett! At på klatt. Potet. Shit-pomfrit. Det er ikke noe bokstav til å skrive shit-pomfrit, skjønner du? Pick-lett. Pick-lett! Åh, det er jo genialt! Det er jo genialt. Det er faktisk genialt. Pick-lett. Pick-lett. Yeah!